Jeg er ikke så høy, så dere ser jeg forsvinner litt bak. Unnskyld for bråket. Det er jo klart at jeg tar meg tid til å dra til Folldal. Det er jo selvsagt, jeg har feiret 1. mai her siden så lenge jeg kunne huske, og sikkert før det også. Så det er klart, lang stolt tradisjon her, som jeg bærer med meg hvor enn jeg drar i landet. Uansett hvilke møter jeg er på. Så jeg er stolt av å komme fra Folldalen og en så sterk arbeiderbevegelse. Men nok om det. Jeg har med en liten jukselapp. Jeg er ikke sånn uten manus. Håper det går fint. Kjære kamerater. De siste årene, de har virkelig vært tøffe. Vi lever i en tid der de store oppgavene står i kø og må løses. En brytningstid. Klimakrisa, naturkrisa, ulikhetskrisa, kampen for likestilling, kampen for demokratiet, pandemi og krig. Her hjemme er vi preget av rekordhøye strømpriser, og landbruket er i krise. Hverdagen har blitt vanskeligere for mange, og mange kjenner kanskje på en usikkerhet for fremtiden sin. Men jeg har trua på fremtiden, kamerater. For midt oppi dette kaoset av kriser, har vi også tydeligere enn på lang, lang tid sett de sterkeste siden i mennesket. Vi har sett mye ondskap, men vi har også sett en stor godhet, en raushet, en medmenneskelighet, og en vilje til å skape endring. For krisene har satt lys på urettferdigheten i samfunnet vårt. De har nå blitt så tydelige at vi ikke kan ignorere dem lenger. Og det har engasjert og mobilisert folket. Og det er bare sammen vi kan løse dem. Årets hovedparole er frihet, demokrati, solidaritet. For mange av oss som sitter her, så er disse tre tingene en selvfølge. Men slik er det ikke for alle. Det er krig i Europa. Vi står igjen overfor et fascistisk styre som truer og innskrenker andre menneskers frihet og grunnleggende menneskerettigheter. 24. februar 2022 invaderte Russland Ukraina, og siden den tid så har mange mennesker blitt brutalt drept, og millioner av mennesker har blitt drevet på flukt. Vi har igjen blitt minnet på de forferdelige realitetene i en krig, og vi har igjen blitt minnet på at kampen for demokratiet, den er en evig kamp. Men krigen har også vist at solidariteten, den er ikke død. Verdenssamfunnet står samlet og fordømmer Russlands invasjon av Ukraina. De siste månedene så har vi sett en enorm bølge av medmenneskelighet og en tilsynelatende grenseløs vilje til å hjelpe de uskyldige menneskene denne krigen rammer. Det har vekket noe i oss. Per Fugelli skrev i Aftenposten rett før sin død: «Solidaritet er ikke et grunnstoff som finnes i naturen. Det rettferdige samfunn må vi ville og velge.» Og det er kjernen i vår bevegelse, kamerater. Vår solidaritet, den kjenner ikke landegrenser. Ingen er fri før alle er fri. Vi skal støtte opp om hverandre. Være medmennesker. Sette oss inn i andre situasjon. Vi skal bry oss. Uansett om det gjelder ukrainske krigsflyktninger, jenter som nekter skolegang i Afghanistan, barn som lider i flyktningleiren i Moria, journalister som blir drept fordi de bruker ytringsfriheten sin, homofile som risikerer å bli fengslet kun fordi de er homofile, eller folk som blir diskriminert gang på gang basert på hudfargen sin, legningen sin, religionen sin, etnisiteten sin eller kjønnet sitt. For kampen for frihet. Frihet til å leve det livet man vil. Frihet til å ytre seg. Frihet til å velge. Frihet til å være seg selv. Frihet til å elske den man vil. Den vil heller aldri være over. For frihet, den kommer ikke av seg selv. Det har den aldri gjort, og det kommer den aldri til å gjøre. Og den kampen her skal vi kjempe videre. Ingen er fri, før alle er fri. Norge er et av verdens mest likestilte land,
Vi i verdenstoppen når det kommer til likestilling. Kampen da over? I 8 år så har vi hatt en regjering som har brukt disse argumentene for å slippe å ta kampen. De har skjøvet likestillingskampen under teppet. De har faktisk satt den i revers. Lik lønn for likt arbeid, kamerater. Forskning på kvinnehelse, kamerater. Samtykkelov, kamerater. Ingen fri før alle fri. I år det 50 år siden homofili ble avkriminalisert i Norge. 21. april 1972 vedtok Stortinget å fjerne paragraf 213 i straffeloven, som omhandlet sex mellom menn. Ikke før i 1977 ble homofili fjernet som diagnose her i Norge. Og det tar flere generasjoner å endre holdninger. Og i Norge i dag blir homofile og andre medlemmer av LHBTIQ+-miljøet fortsatt sterkt diskriminert og trakassert. Homofili fortsatt forbudt eller straffbart i mange av verdens land, og de negative holdningene enda mer utbredt. Skal homofile og andre i LHBTIQ-bevegelsen bli forfulgt, trakassert, torturert, fengslet og drept for å være den de er? Man skal kunne elske hvem man vil, kamerater. Dette snakk om grunnleggende menneskerettigheter, kamerater. Ingen fri før alle fri. Det finnes ikke rasisme i Norge. Men 20. juli 2021 så ble minnesmerket til Benjamin Hermansen tagget ned med teksten «Breivik fikk rett». 20 år etter drapet på Hermansen, 10 år etter angrepet på Utøya 22. juli 2011, 2 år etter angrepet på Al-Noor-moskeen i Oslo. Ikke før i PSTs nasjonale trusselvurdering for 2020 ble det vurdert som like sannsynlig at en terrorhandling ville utføres av en høyreekstrem som av ekstreme islamister. Det brennes koraner på åpen gate. Folk opplever å ikke bli kalt inn til jobbintervju fordi de har utenlandske navn, eller å ikke bli sluppet inn på utesteder på bakgrunn av hudfargen deres. Over hele verden blir mennesker systematisk fratatt rettighetene sine bare på grunn av deres hudfarge, rase, etnisitet, avstamning eller nasjonale opprinnelse. Det uakseptabelt, kamerater. Frihet, demokrati, solidaritet, noe som burde være en selvfølge, men som ikke det. Vår bevegelse har gjennom hele historien kjempet de store og tøffe kampene. De har aldri gitt seg, og de har seiret til slutt. Nå står utfordringene i kø, og det vi som skal føre kampen videre. Vi lager historien her og nå. Så kamerater, la oss lage en historie som vi kan være stolte av å fortelle. La oss fortsette å kjempe med nebb og klør for frihet, likhet, demokrati og solidaritet. Gratulerer med dagen. Thank you.